I hine håre dager, så langt tilbake som i 1864, ble Riskafjord 2 bygget i Göteborg. Båtens byggenummer var 42 den gangen, og damens første navn var Særø. Senere skiftet hun navn flere ganger, og før hun kom til Stavanger i 1927, het hun Olava. Nå er fjordens dronning blitt 132 år gammel, men hun er fremdeles going strong. Hun er faktisk en av verdens eldste båter i fast rutetrafikk. Hun har gjennomlevd mye i sin tid, sett to verdenskriger komme og gå, og gjorde til og med innsats som vaktfartøy under første verdenskrig. Da hadde hun kanon på fordekket. Etter alle disse årene og omveltinger har Riskafjord 2 gledet befolkningen i Stavanger. Det staselige synet når hun forlater kaien for å frakte folk og fe til sine stoppesteder fyller oss alltid med glede. Men dette kan nå bli en slutt. For nå trues Riskafjord 2 av kulturminnenes fiende nummer 1, Framskrittet. Dette mangehodete uhyret som har tatt fra oss mer enn ett kulturminne. Alt skal gå fortere, høyere og lengre. Og nå kan ikke den gamle dame forsvares. Riskafjord 2 hører hjemme i en forgangen tid. I en tid da vår hverdag var mindre preget av hastverk. Hun skal ut av trafikken hun har tjent i så mange år. Nå skal gleden over dette vakre skipet bort. Det er bestemt av noe som heter politikere og byråkrater. Men fremdeles kan hun reddes. For nå kan vi heve vår røst og rope mot vinden det vi mener om vår kjære dame. Og Ole Usken, leder for selskapet som driver Riskafjord 2 i dag, kan fortelle om situasjonen for denne herlige kvinnen. Dagens situasjon, det er jo at vi har, at det er vedtatt i samferdselspolitikerne i fylket har vedtatt å slå i sammen Riskafjords rute, i sammen med rutene som går til Byøyene i Stavanger. Og i denne rute går det i dag 3 båter, og det skal rasjonaliseres ned til 2 båter. Og i den forbindelse så går da Riskafjord, Sølyst og Vassøy ut av rutedrift og blir erstattet av en litt nyere bilferge og en hurtigbåt. Så det går fra 3 båter og ned til 2 båter. Er dette en bestemmelse som er tatt over hodene på dere, eller har dere vært involvert i bestemmelsesprosessen her? Nei, vi har ikke vært involvert i bestemmelsen, men Stavanger kommune har sagt at de vil ikke drive sin ferjedrift lenger, og da har fylket bestemt at det skal slås de sammen med, at disse to rutene skal slås de sammen til et opplegg. Men for de faste brukerne av Riskafjord, denne gamle fine damen som går ut på fjorden her, så ville jo dette vært en katastrofe. Men du har jo også tidligere sagt at det er divergerende oppfatninger om vi skal beholde Riskafjord eller ikke. Ja, altså sånn som jeg ser det, så med forslaget som har kommet på bordet nå, så er det, ser jeg ingen fordeler med å gjøre dette her for de gjestene som bruker Riskafjord i dag. Altså, det vil ikke være noen tidsbesparelse, og det vil bli dyrere å reise, og ingen bedring i rutetilbudet, snarere tvert imot. Så dette kommer da altså som et av disse vanlige politiske forslagene som man egentlig ikke har gjennomarbeidet skikkelig? Ja, det vil jeg mest ikke uttale meg om, men det er vel en rasjonalisering som pågår fra 3 båter ned til 2. Om dette blir billigere eller dyrere, det har jeg ingen formening om. Men går det ikke an da å bare rasjonalisere vekk en av de nye og beholde den gamle, og så bare få en ny, så har man 2 båter og så har man det rutenettet man vil ha? Ja, det er et spørsmål, det vet jeg ikke, rett og slett. Altså, hvis det skal være 2 båter, så må det jo være en bilferie som må gå på Vassøy, Langøy, Stavanger, og så må det være en raskere båt som skal dekke opp det andre, for man får jo flere anløp og må ha større fart for å klare det på samme tid. Og så er det alderen til denne gamle fine damen som gjør at rett og slett at den rasjonaliseres bort. Forbruken er jo der, men det er altså alderen og utbyggingen av båten som ikke kan ta biler, som gjør at denne rasjonaliseres vekk da. Ja, når du setter dette i et samlet opplegg, så faller den vel utenfor i det opplegget her. Men hvis du fikk valget, Ole Øsken, om du kunne få beholde Riskafjord i den ruten han har i dag, eller å sette inn en hurtigbåt, hva ville ditt valg være? Altså, min personlige mening, det er jo at,
at den gamle Riskafjord den bør tas vare på og gå i en eller annen slags form for ruta. Og i alle fall et minimum bør være en ruta i sommerhalvåret og kanskje helgeruta for hyttefolk og sånn. Men det er flere som interesserer seg for Riskafjord 2 og hennes skjebne. Og en av dem som har brukt tid på henne er kunstneren Ted Power. Og vi fant han på en tur på Riskafjord og fikk spurt Ted Power, hva er din involvering i akkurat Riskafjord? Min tanke med det var at det står skrevet at man skal ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke gjelder en selv. Og her har vi en nobel koloss, en kjenning. Jeg husker barna mine sang Riskafjord-sangen og var på barnehagetur og forskjellig. Og når jeg ser da at det går imot kveld, og at kan si, den sendrektige skovelhjulet fra politikernes dom da skal felles nå til slutten av måneden, og da er det på en måte en endelig måte, en endelig bedømmelse, da føler jeg at nå er tiden inne for å involvere seg. Jeg har faktisk hengt opp et bilde fra Riskafjord 2 på utestedkontoret i byen, og da var det mange som syntes at bildet var fint og sånne her, og nå fikk jeg et bilde på høstutstillingen nå i år av skoleskipet Gann, så båter betyr veldig mye for meg. Jeg har jo jobbet i militæret, vet du. Og jeg synes det at det er en båt som ser sånn trivelig ut og koselig, og jeg føler at med mine kunnskaper og det som jeg har å tilføre, så var det å lage da en del bilder av båten fra forskjellige kanter. Så jeg har jo vært med før her og fått tegnet båten da. Men Riskafjords skjebne er jo ikke endelig avgjort, men det er jo en fare for at disse politikerne våre kan komme på og så fjerne båten helt og holdent. Det ville jo vært en katastrofe. Ja, det vil det. Og jeg har følelse for det at grunnen til at vi kanskje kom sammen i dag var at vi skulle spille litt på folks følelser, og at de blir engasjerte, og at de enten blir sinte eller glad, og at de da dermed da tenker på Riskafjord og fylker seg enten i den ene eller andre leiren, slik at man gir blaffen. For at her er det snakk om et kulturminne som står på ved kanten av et stup, hvor man enten lar det stå eller man river det vekk. Og her bør folk ta frem følelsene sine. Så nå er det ikke bare en gammel, fin dame de fjerner, men også for deg blir det et kunstnerisk minne som vil forsvinne hvis denne blir tatt ut av luft. Ja, det er klart. Og jeg tror de fleste, jeg skjønner jo godt argumentene fra begge leire, men jeg føler likevel at det er noe mer nobelt og dypt å si at det er verdens eldste rutegående båt man snakker om. Så jeg føler jo at jeg må ikke bare de lokale politikerne ser i lommeboka si og ser at det ikke er noe igjen. At her må man kanskje spille på høyere krefter og på et mer nasjonalt plan egentlig. Og at det er klart at det vil bli en sorg når dette tilbudet. Jeg føler kanskje at det har vært kjekt å se at båten hele tiden får holde seg i en nobel stand. At han har virkekraft og at han får lov til å bevege seg fritt og være i rute i en eller annen form. For ellers så føler jeg kanskje at han vil miste mye av det alvoret som er i en båt og kunne ha det på seg at han kan være verdens eldste rutegående båt. Så jeg håper det at man kan finne kanskje en kombinasjonsløsning. Ja, for forsvinner Riskafjord, så forsvinner jo et stort stykke av Kultur-Norge som vi har her i Stavanger. Ja, det gjør det. Og som sagt, det er den er jo bygd var det i Sverige i 1864. Og jeg tror folk, det er ofte slik at man savner ikke noe før at det blir borte. Og jeg håper liksom, men i denne sangen her så må man prøve å stoppe det før det blir borte, for da tror jeg det blir vanskelig å få det på fot igjen, faktisk altså. Jan Terje Jensen, skipper ombord på Riskafjord, har vært ombord i denne båten i 15 år og startet som dekksgutt, og er nå kaptein på denne vakre gamle skuten. Og hva er dine personlige følelser hvis de skulle ta Riskafjord ut av drift? Ja, det er jo klart det er mange følelser som knytter seg til båten her. Jeg har jo ikke bare jobbet i 15 år, men jeg har jo og oppvokst ombord. Så det
I dag så virker det helt uvirkelig at, at båten ble tatt ut av ruta. Men så, men det liksom tida forandrer seg tydeligvis. Så. Ja, men skal vi la det moderne fremskrittet ta vekk en sånn klenodium som Riskafjord, selv om vi må fremover i samfunnet, så må vi kunne beholde slike ting som Riskafjord. Og vi bør jo kunne beholde han i rute når han gjør nytte for seg fremdeles. Ja, det selvfølgelig, så må vi ta vare på båten, og jeg håper at vi kan få til en slags turistrute. Kanskje til de, den samme rute vi har i dag, men at det blir lagt opp for turister, og at det er sånne aktiviteter som de kan gå på. På Usken eller Hommersåg eller... Ja, men turistene er jo nok som vimsete gruppe, så vi ikke sikker på om de kommer hele tiden, så det ville jo vært det beste at vi vanlige mennesker som bruker den, Hommersåg og Usken og disse folkene til og fra byen og på arbeid, de bør jo ha et sånt tilbud. Og en moderne hurtigbåt, selv om de kommer raskere til byen, så vil det ikke være det samme. Nei, det vil vi ikke. Men det er om politikerne forstår det. Det er vel det står på, for... Hvis de hadde forstått at hvor viktig det er å ha Riskafjord i en ruta, så alle Stavanger folk og Sandnes folk og folk på distriktet kan reise med Riskafjord hver dag om de vil og sånn, det hadde jo, det burde jo kunne gå an å få til på et vis. Så det neste vi skal gjøre er å ta politikerne med oss på en lang tur med Riskafjord og så se om de kan få inn dette her med kulturen i blodet. Men politikere er politikere. Hva håp har du for fremtiden når du må støtte deg til sånne folk? Du, vi hadde med oss 18 stykker fra fylkeskommunen. Og det gikk over langgangen her, og vi hilste på de sånn som vi pleier å gjøre med alle passasjerer, men de bare så i taget, og en satt ifra seg kofferten, og så sier det at du, dette her tilfredsstiller ikke dagens krav. Og så gikk de inn og satte seg, og vi kom inn til Hommersåg, og de gikk i land igjen, uten en mine, uten seg har det noen ting. Så tydeligvis ingen støtte fra politikerne. De har ikke begrep. Så gjenstår det å se om våre politikere kan interessere seg for dette spesielle kulturminnet som Riskafjord 2 er. Vi bør ta vare på verdier, kanskje spesielt slike verdier som gjør hverdagen verd å leve. Denne vakre båten er et enestående fenomen i vår kystkultur. Og et folk uten historie er et fattig folk, er det sagt. Riskafjord viser oss hvordan tingene var i en forgangen tid. Og skal vi bli rike oss i fremtiden, er dette et minne vi bør ta vare på. Ikke bare for oss selv, men også for den kommende generasjonen. If you don't have any art, you're pretty much lost.